Hei, alle sammen. Jeg tenkte å lage en annen video om partikkelmodell, fordi vi må se litt hvordan vann oppfører seg om vi skjøler temperaturen. Og det vi skal se er en modell som vi bruker av og til for å hjelpe oss til å forklare naturen, kan ha begrensninger. Det vil si at en modell kan ikke forklare alt. Mye kan være riktig med en modell, men ikke alt. Og vi skal se dette spesielt med vann. Og så dere husker at vann, det er et molekyl eller en kjemisk forbindelse, fordi det består av to forskjellige grunnstoffer. Hydrogen og oksygen. Og det er to hydrogenatomer. Derfor skal jeg skrive en 2 nederst, og det er kun ett oksygenatom. Og vi skulle skrive ett nederst, men vi gjør ikke det når tallet er 1. Ok? Og det tallet som er skrevet her, et lite tall som er synket, det heter indeks i en kjemisk formel. Og den viser hvor mange atomer et grunnstoff har i hvor mange atomer av et grunnstoff det er i et molekyl. Sånn. Det som er spesielt med vann, at oksygen er litt negativt, mens hydrogen er litt positivt. Og hvis dere ser på bildet til høyre, hvis jeg tar dette vannmolekylet her, vi ser at det oppstår en bygning mellom et oksygenatom fra dette molekylet, og et hydrogenatom fra et annet vannmolekyl. Og dette er fordi de har motsatt ladning. Oksygen er negativt, og hydrogen er positivt. Så det oppstår disse bindingene som dere ser her, som er litt svake, og som heter hydrogenbindinger. Og det er disse som gjør at vannmolekylene er en viss faste posisjoner. De bare vibrerer når de er i isform. Og disse er fremdeles til stede litt når de beveger seg i flytende form. Ok. Når vi så med partikkelmodell at når temperaturen øker, blir avstand mellom partiklene større. Og det vil si at partiklene er mindre tett sammen. Når temperatur minker, skulle partiklene være tettere sammen, og avstandene skulle være mindre. Men med is og vann er det annerledes. Fordi for å gå fra vann til is, og fra vann i flytende form til is i fast form, temperatur minker, men samtidig partiklene tar mer plass, og dette er annerledes for vann enn for de andre stoffene. Så jeg har laget en tegning her under, hvor de partiklene i svart farge er partiklene i flytende form, for eksempel i vårt tilfelle vann, og de som er i blå, det er partiklene i vassform is. Og dere ser at avstanden mellom partiklene i blå er større enn avstand mellom partiklene i svart farge. Så det vil si at det er mer plass mellom partiklene i is enn i vann. Derfor er is mindre tett enn vann, og derfor er det lettere. Så is flyter på vann. Ikke sant? Fordi is er mindre tett enn vann, og is er lettere enn vann. Nå, hvis vi ser den tegning der oppe, denne tegning her, jeg skal prøve å fjerne alle de andre tegningene som ligger rundt.
Bon. Scagliore de litterascere. Also iore den stere. So vis viser, de som skjer om vinter, det er at is som er lettere legger seg på overflaten, og at vann i flytende form er under her. Og det som er enda mer spesielt med vann, at vann er tyngst ved 4 grader celsius. Det vil si at vann ved temperatur 4 grader skal alltid være på bunnen av en innsjø. Dere ser på alle forskjellige årstider er vann ved 4 grader helt på bunnen. Og dette er bra fordi det vil si at liv med planter eller dyr kan befinner seg der på byen og gjelder innsjø. Nå, hvis is hadde vært tyngre enn vannet, hva hadde skjedd? Det hadde vært at is hadde lagt seg på byen, og så is hadde lagt seg over dette laget av is, og så videre. Så hvis det hadde vært tyngre enn vannet, hele innsjøen hadde vært dekket av is. Det hadde vært ikke noe liv i innsjøene. Så hvordan vann oppfører seg når den avkjøles, den utvider seg i motsetning av det partikkelmodellen sier. Og dette er veldig viktig at det gjør faktisk. Ok? Takk for meg.